159 meter på Damian. Da går vi videre til en spennende mann på toppen. Han kan fortsatt ikke sette nedslag, men han kan hoppe langt. Dmitrij Vasiljev, som satte personlig bestnotering med 233,5 meter i Vikersund i løpet av denne helgen. Her må han ned mot 224 for å ta ledelsen i kvalifiseringen, og det er han kapabel til, Vasiljev. Ser fint ut. Ja, og så er det et kjempeløft på Dmitrij Vasiljev! Han er nedi Dmitrij Vasiljev og slår seg litt i bakhodet her, men dette er jo noe som han kommer til å huske for resten av livet. Får håpe det gikk bra med en herlighet for et hopp. Ja, vi sa at han kunne hoppe langt, og se på det her da. Se så han skyter ut av bakken akkurat på punktet her. Han følger bakken perfekt, men det her begynner å bli så drøye lengder. 254 meter for Vasiljev, som får juling her nede når han er på vei ut av utkjøringen. Men 254 meter! Han er 4 meter lenger enn Preons i går. Og du, all verden! Hva gjør juryen nå? Det lurer jeg på. Det blir ikke en tellende verdensrekord på Dmitrij Vasiljev, fordi han faller. Men se på Prehots her. Hva tenker han? Si det. Jeg tror Prehots synes det er gøy med lange hopp, men å se sånne hopp så her er jo litt brutalt også. For hopperen kan faktisk hoppe så langt her nå når de får ordentlig forhold at det er uforsvarlig. Så jeg er veldig, veldig spent å se hva som skjer videre nå, for vi er på ordentlig limit i forhold til hvor langt man pusher strikken. Fra man sier at greit, nå kan du hoppe, det er klart tilbake, det er fine forhold. Så går det 15-20 sekunder nesten før hopperen er i lufta. Da kan det komme ordentlig oppdrift. Og vi, som, ja, vi vet jo at oppdriften har mye å si i skiflyging. Og det er jo det som skjer her. Du ser plutselig kommer det ordentlig oppdrift for Vasiljev nedi bakken. Og han stikker jo bare rett ut og hopper ekstremt langt. Da ser vi jo at juryen tar grep med en gang. Ja, det må de jo bare gjøre etter Vasiljevs giganttopp på 254 meter i kvalifiseringen i Vikersund, men blir dømt fall, så da teller ikke det. Men uansett, oi. Ja, Severin Freund, han registrerer også dette. Det gjør vel Kenneth Gangnes også, Karl-Marie? Ja, han rister på hodet her, Kenneth Gangnes. Hva synes du om dette her? 254 meter? Ja, det er helt sykt. Det er helt sykt. Det er ikke noe annet å si om det. Er det uforsvarlig stor fart nå? Nei, det gikk jo ned på farta, da, så da blir det vel forsvarlig, tenker jeg.